Ja, takk for invitasjonen. Det jo hyggelig å bli spurt om å dele erfaringer, og nå har jo mange av de tidligere innledere her har jo vært inne på temaer som har berørt marker, sånn at mange av de bransjene som er her, det skal jeg gå veldig kjapt igjennom. Men jeg tror at hvis jeg skulle oppsummere våre erfaringer, så kunne jeg gjøre det med henvisning til noe som er sagt tidligere. Det ene er det som Kari sier om kommunenes utfordringer. Vi skal tilrettelegge, være fremoverlent, og vi skal tilrettelegge fornybar energi, samtidig som vi skal ta vare på natur og kultur og de miljøene i kommunene. En kjempestor utfordring. Og skulle vi oppsummere knyttet til argumentasjonen rundt for eller imot, så dreier det seg sånn erfaringsmessig fra vår side om økonomi på den ene siden og synlighet på den andre siden. Det gjelder egentlig både sol og vind. Og den tredje, og kanskje den viktigste erfaringen som vi har, det er, som Sveko var inne på litt innledningsvis her, at holdninger trumfer kunnskap. Så uansett hvor mye kunnskapsgrunnlag vi klarer å fremskaffe, uansett hvor mye vi klarer å beskrive for eller imot, så er det holdningene på hva du på en måte har forhånd og bestemt deg for, som avgjør om du opplever det som positivt eller negativt i sluttenden. Og det kan vi si etter at vi har hatt vindkraft i produksjonen hos oss nå en 5 år siden, og når vi har jobbet nå med etablering av solkraftanlegget, så er det i grunn akkurat det samme. Det spiller ikke så mye rolle hvor mye kunnskap du klarer å legge på bordet hvis du har bestemt deg for å være for eller imot. Bare sånn kort, så vil jeg si at dette, når vi gikk inn i dette her, da har vi han Kristin her også som var med på det første møtet med Sveko høsten 2011, og vi visste ikke da hvor lang tid vi kom til å bruke på dette her, og hvor stort det kom til å være. Men for Marker kommune så har dette her da dreit seg om en periode fra 2011 fram til 2019, og hvor vi har da ca. 250 registrerte inngående dokumenter i kommunen, og vi har hatt det til behandling politisk i hvert fall 20 ganger i en eller annen form. Og så har dette tatt veldig lang tid, og det har vært brukt mye, det har beslaglagt mye saksbehandlingskapasitet, og egentlig så er dette et område som vi ikke har noe regulativ som sier at det er et gebyrbelagt aktivitet, sånn at mye av den aktiviteten som vi har lagt ned i kommunen, den har vi på en måte satt at ikke fått direkte betalt for i form av vanlig type gebyrer. Og så har vi en avtale med utbygger som har gjort at vi har fått kompensert litt av det likevel. Men her, denne prosessen her har jo vært fremmet mange ganger i dag, så jeg skal ikke gå gjennom det, men det er jo i forhold til den saksgangen som vi behandlet dette. Og i utgangspunktet så synes vi at dette funket ganske bra, og når det skulle gis høringsuttalelse på om vi synes at dette var en måte å jobbe på fremover, eller vi skulle endre det i forhold til sånn som Karl-Henrik presenterte det tidligere, så var nok Marker kommune litt tilhengere av at vi kunne beholde løsningen sånn som den var, hvis kommunene kom litt tidligere inn og hadde en litt større påvirkning av sluttresultatet. NVE var jo i de første møtene hos oss nærmest litt sånn provoserende ved å si at vi hører hva kommunene sier, men det er ikke sikkert vi bryr oss om det. Så er holdningen litt annerledes i dag, sånn at den måten som det er lagt opp til nå, tror jeg vil ivareta det på en god måte, og så vil kanskje resultatet være at vi får færre gjennomførte planer enn vi skulle ønske. Så har jeg sagt noe om forutsetningene for å etablere vår gang med vindkraftprosjekter, og det er jo sagt i Trøstefyr her, så det skal jeg ikke gå igjennom i det hele tatt, men de forutsetningene var da til stede i Marker. Og så har jeg sagt noe om regionale planer for vindkraft, som var et kjempegodt verktøy og et hjelpemiddel for Marker kommune, og for når vi skulle begynne å jobbe med vindkraft. Vi hadde ikke kompetanse på det, og vi fikk utrolig god hjelp av den prosessen som var knyttet til planen. Og så ble det litt diskusjoner om på en måte den juridiske virkningen av den planen, og hvor bindende vi var av og ikke. Men i utgangspunktet så var det i hvert fall det kompetansegrunnlaget som ble lagt i den planen til stor nytte for Marker kommune.
Ja, og den har også sagt noe om tidligere i forhold til konsekvensutredningen, og på et tidlig tidspunkt så kom jo kommunen, ble jo kommunen koblet på, og vi fikk lov til å komme med synspunkter på hvilke temaer som skulle utredes. Og vi fant egentlig at den prosessen, den fungerte godt, og vi hadde en god dialog i den prosessen. Og det resulterte jo i at E.ON, som var da utbygger i Marker, de presenterte tre områder for utbygging, hvor et av de områdene som ligger da i fjellområdet, som ikke var en del av det området som i en regional plan var plukket ut, de valgte likevel å søke på den, og vi var veldig motstander av tiltak i det som er satt kryss over her, og det ble heller ikke da gitt konsesjon for det anlegget. Så det ble sagt noen konsekvensutredninger her helt i starten, og dette er jo konklusjonen på SEKOs konsekvensutredning på de områdene som ble utredet i Marker kommune. Og den konklusjonen gjorde jo da at man gikk da videre med prosjektet. Og når vi kom til etablering hos oss, så hadde prosjektet blitt overført fra E.ON til Scanergy, og jeg kunne sagt mye om den politiske behandlingen i Marker, som gikk fra å være nei til å bli et ja. Og det skyldtes i veldig stor grad at vi fikk en annen utbygger, en utbygger som i utgangspunktet var litt høy og mørk, og ikke veldig lydhør for Marker kommunens synspunkter, til å få en relativt liten utbygger, som var veldig opptatt av å ha en tett dialog med Marker kommune, og vi hadde et fåtal personer å forholde oss til, som vi opplevde som veldig positivt, og de valgte da å imøtekomme svært mange av de forutsetningene som Marker kommune satte i sin behandling av i høringen. Og Sireke skal komme litt inne på det, men det er litt noen av de forholdene, blant annet dette her med sensorstyrte hinderbelysning er jo montert på anlegget Marker, men det er da ikke tatt i bruk fordi at luftfartstilsynet ikke har gitt tillatelse til det. Og det er jo, det kan jo knytte til denne visuelle forurensningen med hinderlysa. Og nå ble det snakket også dette her med malerbelte på mastene, som kan bidra til å øke den synligheten ytterligere. Og det er en utfordring, det med sensorstyrt hinderbelysning, det har røgget i nå i mange, mange år ifra anlegget i Marker til behandling hos luftfartstilsynet, og det er ikke gitt svar på det enda. Dette var de største turbinene i Norge når de ble bygd. De hadde da 210 meter total høyde. Og så er det sagt noe her om høyder og størrelser og antall, så kommer jeg litt inn på det etterpå hvis jeg rekker. Noen sånne effekter som har vært i prosjektet, mye oppmerksomhet. Marker kommune har hatt veldig mange besøk, vi har hatt mange på omvisning, vi har hatt stor interesse for å ta del av de erfaringene som vi har høstet i prosessen som vi har vært igjennom. Noen korte strekpunkter på erfaringer. Vi har hatt noen positive erfaringer, og vi har hatt noen negative erfaringer. Og det positive er selvfølgelig knyttet til verdiskapningen og sysselsettingseffekten, særlig da i anleggsfasen, hvor utbyggingen Scanergy valgte å bruke så lokale aktører som mulig i utbyggingen. Arbeidsplasser, ja, det er to arbeidsplasser i dag knyttet til anlegget. Det betyr inntekter for kommunen. Vi har 4 millioner i eiendomsskatt, og vi har nå produksjonsavgift på ca. 4 millioner kroner. Så på 15 turbiner så er det 8 millioner, og da er det sånn røffelig en halv million per turbin. Det setter kommunen på kartet på godt og vondt. Noen synes det er positivt, noen synes det er negativt. Og hvis vi legger ut et forsidebilde på hjemmesiden vår hvor disse turbinene synes, så kommer det ganske kjapt meldinger på Facebook om hvor ille det er. Mens de som synes det er ordentlig, ikke sier det. Ja, det gir noen utviklingsmuligheter, og det gir også virkninger i lokalsamfunnene. Sponsoraktiviteter blant her fra Sotspeilet og skianlegget på grensen, som har fått et rulleskianlegg og fått utvikling av sitt anlegg litt i samarbeid med utbygger.
kan du bekrefte det som ble sagt her, at det området som sådan har aldri vært så mye bruk som det i dag. Det var jo 10 kilometer med skogsbilveier i dette området fra før. Det nå ute. De veiene opprustet, og det bygd noen nye, sånn at i dag så det 18 kilometer. Ja, og så det mange, noen sånne negative erfaringer vi har. Kan nesten ikke understreke nok betydningen av informasjon og dialog, som ble bedre i vår prosess etter hvert. Saksbehandlingsgebyr og saksbehandlingskapasiteten har jeg sagt litt om. Vi hadde et svært dårlig kompetansegrunnlag for å jobbe med det og mene noe om det, og vi måtte skaffe oss den kompetansen som skulle til for å lage gode utredninger. Så har vi ikke gjort en avtale med utbygger i forkant, sånn som egentlig den blir anbefalt, fordi at våre politikere ikke ønsket at de skulle ha noe mistanke av å bli kjøpt i forhold til å ha gjort en gunstig utbyggingsavtale i forkant. Så den tok vi i etterkant, og det bidro til at vi ikke fikk de fordelene som man kunne sett på i forhold til i dag, både strømavtaler og økonomisk kompensasjon og hva det måtte være for noe. Så den har vi ikke fått utnyttet i særlig grad. Og så er det et anlegg på riksgrensen, så dere som stopper på der oppe i dag og teller turbinene, så vil dere se at det 20 turbiner og ikke 15, for 5 av dem bygd nå i senere tid på svensk side. Turbiner som litt lavere masthøyde og litt større rotordiameter. Man ser ikke forskjell på de på avstand. De svenske turbinene på 4,2, mens de svenske, norske på 3,6. Så anlegget på grensen en liten utfordring, og vi har også da kabelføring fra det svenske anlegget inn til Røyken. Ja, litt uforutsett. Og så er det jo det at når vi skulle åpne dette anlegget, det var ikke så lett å få noen til å stille seg opp og si at vi klipper snora. For det var som det ble sagt her, det var en boom stopp på vindkraft og stor motstand mot vindkraft når vi skulle åpne det. Så det å få folk til å komme av og være med på åpningen var en utfordring. Den har jeg sagt om, det handler om økonomi, det handler om synlighet. Sånn så det ut i 2017, veien inn i anlegget, og sånn så det ut i vår. Og da ser man at det er revegetert ganske godt. Og den MTA-planen som ble utarbeidet, og som statsforvalter sa at vi fikk være med på og tilsyn på, var særdeles viktig for oppfølging av anlegget og hvordan det ser ut i ettertid. Og så har Johan Edberg vært inne på, han har fortalt litt om hvordan solkraftproduksjon og solkraftanlegget i Bavaria har vært behandlet. Og det er egentlig akkurat de samme erfaringene. Vi trodde at etableringen av et solkraftanlegg ville være enkelt å få til, lite synlighet, få negative ringvirkninger, men det bidro, men vi fikk en ganske stor og omfattende diskusjon som bidro til det som Johan Edberg sa, at det ble redusert i ganske stor omfattning. Jeg tror ikke jeg skal si noe mer om det, men det var i hvert fall mye større negative synspunkter rundt det med solkraft. Og kommunens konklusjon på dette her er i hvert fall at hvis det skal bygges solkraftanlegg i Østfold, så tror vi det er vanskelig å finne arealer som er bedre egnet til det enn der det plasseres på Ørje. Og så avslutningsbildet, det er ikke fordi at de ønsker å reklamere spesielt for Ford, men det er fordi at Ford brukte bakgrunnen her i forhold til å profilere og fronte og markedsføre den nye modellen sin. Sånn at selv om vi får noe negativ innspill rundt parken, så er det også noen som ser fremtiden i de turbinene som ligger på kjøen der. Og oppsummert så tror jeg nok det at effekten og erfaringene fra marker er at vindkraften har hatt liten betydning for reiselivet, for innflytting og for på en måte helhetsoppfatningen av markerkommunene. De som var negative, de er fortsatt negative, og de som er positive, de er fortsatt positive. De aller fleste bryr seg ikke. Veldig interessant.